for V75, og det er Bergen Travpark vi skal til. Ingen vanlig lørdag, for det er nemlig premiere på Millionsjansen. Ja, så her får man et ekstra lodd. Hvis man ikke lykkes å få 7, får man 5 eller 6, så er man med en trekning, og da kan man få en veldig fin helg på Bjerke under Grand Prix helga. Finalen går der hvor det er muligheter til å vinne 1 million for de 12 som blir trekt ut. Da. Vi finner premier uansett, men 1 million vil jo... Smaker godt. Det smaker godt, ja. Hvordan ser det ut på forhånd? Er det god sjanse til å få 4, 5 eller 6? Unnskyld, 5, 6 eller 7? Ja, jeg skal i hvert fall klare 4, men det gir oss veldig lite. Ja, det bør være mulig å få 5, 6 eller 7 i den omgangen her, for det ser ganske oversiktlig ut. Veldig fine hester på farten, men det skiller mye på hestene i enkelte løp, synes jeg. Vi går i gang med den første avdelingen, og her finner vi en hest som er ubeseiret. Det er nummer 4, Norheim Bork. Ja, nei, UB-seier har imponert kolossalt Norheim Bork med dette løpet her, så er det 4 kanoner rett og slett. Vi har 3 4-åringer, det er 10-4 Norheim Bork, 7 Stå Stille som røyk for Fakserling sist, gjorde et kjempeløp da. Hvor god er nummer 3 Storaugodin fra Tet? Det får vi se i Bergen, for han har ikke vært i nærheten av å tape i sine 3 siste løp og imponert voldsomt. Og så er det 5-årige nummer 10 Bjørnebyrbest som leverte en kanonspurt til annen bak ML Sodin gangen før han ble 4. og var ute mot Stå Stille i den neste starten. Da var Stå Stille langt bedre, men jeg synes at Bjørnebyrbest gjorde et solid forminntrykk sist, og den hesten hadde gått fremover med et løp i kroppen. Så disse som har radet opp, de har du mindre tro på enn Bjørnebyrbest? Nei, jeg vil egentlig ranke de 4 jeg nevnt nå ganske likt. Storaugodin står på strek, Norheim Bork vet vi at det kan slite litt grann fra start. Bjørnebyrbest for hans bare speeden, han på skudd og lute i oppløp, så blir han livsfallig. 7 Stå Stille, tåler mye jobb, er god, så jeg gleder meg virkelig til dette løpet her, og klarer ikke å ranke de 4 innbyrdes egentlig. Et annet løp som blir veldig spennende å se, det er den andre avdelingen, hvor Lexus BR står på startstreken, også en ubeseiret hest. Ja, det er et straffespark for Lexus BR. Jeg tror det er snakk om en av landets aller beste 4-åringer. Overløpet sist enormt, åpnet 10 første 5, jogger unna med 9 avslutning til slutt. Magnus kan sitte og vinke til publikum nede ved hele oppløpet, og det var en imponerende Lexus BR vi fikk se. Det er mye enklere imot her, så det må skje noe. Han må galoppere julehekt. Har det vært noen tendenser til at han kan galoppere? Nei. Nei. Han har vært slurva litt med trav i de 2 første løpene, synes jeg, men nå sist på Åby så var han veldig fin, aldri sett den så bra som da, så jeg blir sjokkert hvis han taper på en normal måte. Alle hester kan galoppere. Det er noe sånt som må skje for at han skal tape. Der fikk dere det. Banker i andre avdeling. Vi går til tredje, hvor det er, sånn som det ser ut nå, litt mer jevnspilt. Er dette et litt vrient løp i dine øyne? Nei. Nei. Det er normalt sett 2 hester det skal stå mellom. Det er 6 Ramstad Christian, som jeg synes var veldig fin etter lang pause sist på Bjerke. Satt fulltanket i ryggen på Bajas over mål, og vi har sett at Bajas hevder seg i tøffe omgivelser, spor litt langt ute, men han er god fra start. Jeg tror at han kommer til å kjøre seg tidlig til Tet, og da er det kun nummer 9 Grudeling som kan utfordre Ramstad Christian til slutt. Grudeling fikk det litt på Åby sist, men det var mot tøff motstand. Han imponerte da han holdt unna for Ideborg gangen før. Det åpnet han 19 første 5, så Grudeling er en ordentlig fin hest. Bakspor selvfølgelig kjedelig, og det er sånn sett så er det vel en fordel for 6 Ramstad Christian at han kanskje kan kjøre seg til Tet, men jeg tror nok at noen 9 Grudeling er vel så god som 6 Ramstad Christian. Ok, da går vi til den 4. avdelingen. Her får vi se ikke Golden Dream med Best Golden Dream er med, ja. Som var ute mot Best of the Dream Trio. Sist, ja. Og det var IGBR også. Og disse 2 har jo hatt mange oppgjør før, og det er fordelen ikke IGBR som slo Golden Dream MME i derby. Sist på Biri var ikke IGBR helt på topp, men det var Golden Dream MME som får luken foran IGBR akkurat der, og skyter farten den siste biten. Se på farten til Golden Dream MME inn i mål. Hadde vært 2 år med fullklaff på veien, men det som var gledelig var at Golden Dream MME begynte å vise ordentlig god gammel form, og det gnistret av han til slutt. God fra start, har fått et mye bedre spor enn IGBR, og det kan jo selvfølgelig bli avgjørende. Men i innbyrdes oppgjør så er det jo fordel 8 IGBR, men det blir vel kanskje sånn at Golden Dream MME kommer seg foran, og IGBR må gjøre jobben. Men har man de 2 på kupongen, så holder det, ja. Ok, da går vi til det neste løpet, som også er et sprintløp. 5. avdeling, Times Square, bakspor på sprint. Det er ikke bra, selvfølgelig. Nå er Kong Amok nummer 9 strøket.
Det er jo et veldig pluss da for Times Square, for nå har han ryggen på starteraske nummer 3 Estirado, og kan jo kanskje komme seg mellom, men problemet her blir vel kanskje at nummer 6 Orlando Young er for raskt den første biten, at den eventuelt kan klare å komme seg foran. Jeg tror nummer 11 Times Square er en mye bedre hest enn Orlando Young, men det er sprint, og det er bakspor, og sånn sett så er det fordelen nummer 6 Orlando Young. 5 Jackpot BR har et bra toppnivå. Nummer 7, Piece of Candy, drar fordel av sprint, er i veldig fin form, står langt ute på vingen. En Justice League FD gjorde et greit løp mot det beste fireårsmeiene sist på Biri. Vi har 10 Patrimony som smeller til med noe bra løp innimellom bak. Der så virker det veldig tynt, men skal man renke så blir det 11 foran 6. Da har vi kommet frem til den 6. avdelingen. 8. april, Faxa blir mye betrodd. Hvor vanskelig er dette løpet? Det er et veldig interessant løp. 8. aprilfaksa har jo helt spinnemil form om dagen, og akkurat nå så virker hun ganske uavhengig for posisjoner. Hun stod på 20 meter tillegg sist, hadde 20 meter tillegg på Makita, avsluttet voldsomt ute i banen. Da var hun litt dårlig med fra start, bilstart her, og hun tåler å gjøre mye jobb. Full fart inn i mål sist. Vi ser at Smetula sitter litt stengt, og vi ser at Staselle sitter stengt i ryggen på Børre Lydia til slutt. Så et litt jamt løp. Dalane var langslått i dette løpet her. 4 Tangentone står bra til, veldig kjapp ut, drar fordel av sprintdistanse. 9 Føyland er bra. 3 Omluna, hun var jo nære ved å slå Dalane på Jarlsberg i den neste starten. Synes hun gjorde et godt løp også sist, og står jo bra til spormessig. 6 Torpa Oda vant på Solvalla i den siste starten, hatt pause siden da. Så en del vinnerkandidater her, men ut fra det hestene har gjort i det siste, så er det helt naturlig at 8. aprilfaksa er favoritt. Bra, da kommer vi til finalen da, og her er det en distanse som er 2600 meter. Er det noen av disse du mener drar fordel av distansen? Det er noen, men jeg tror ikke de vinner. Nei. Nummer 3, We Wish for Order, han taklet 2600 meter sist, og dessuten i den neste starten så viste hesten voldsom startertrett på voltestart. Det kommer han til å dra nytte av her, og jeg tror den hesten kommer til å ende opp i tet, og da blir den ikke enkel å slå. Røyker ikke nok for Cool Tricks i den siste starten, men Cool Tricks var helt enorme for dagen. 3 Visual Order i flott form, viser at han takler distansen, og det er en helt riktig favoritt bak der. Nummer 10 Burning Love EP, en av de som tåler å gå lange løp. Nummer 1 Kong Dudal, med en fin treåring, gikk fint det siste var lange løp. Det var på Sørlandet i den tredje siste starten. Etter det så har det blitt 2 strake galopper. Skal man lete etter sjokk her, så kan det muligens være nummer 13, Panama Rags, ute fra ligestart mot på langtur? På langtur, ja. Og hun er på vei oppover formmessig. Hun speedet bra til slutt sist, og hun vant et ganske enkelt løp nest sist. Hun synes hun gikk bra fra dødens på SU i den tredje siste starten, så det er ikke helt umulig at brekken kan komme til slutt her, men jeg er veldig god på å tro på at nummer 3, Wishful Order, kan lede til løpet hele veien. Bra, det var V75-omgangen. Husk at millionsjansen starter førstkommende lørdag. Da er det klart for litt info fra de aktive. Skal vi litt tidligere tanke fra Paul Buer opp mot V75-en. På lørdag begynner i V75 2 med en Proper Energy. Siste nytt her etter seieren sist. Nei, det har sett greit ut det. Så han har ikke gått noen knallharde jobb, men det har sett ut sånn som det pleier. Innersporet nå, hva tenker vi om det sporet der? Det er et godt spor for han er kvikk i vei og sånn, så han har jo vært stabil og fin, så sporet var bra. Hva tenker vi om det utstyrsmessige? Det er sånn han pleier, han går med helstengt og vanlige vogn og 4 sko, så det er sånn som vanlig. 11 Times Square kommer ut i V75-5, han kommer til å bli hardt betrodd, selv for at dårlig spor vant sist 14-2 Travan da. Hva sier du om prestasjonen han leverte? Jeg synes han var veldig fin, for han var egentlig prikk helt perfekt hesten, så bein og fine og takta fint om og vant veldig lett, så det var, han ga et veldig godt inntrykk den dagen. Hvor optimistisk er du nå med tanke på sporet og forutsetningene? Jeg er egentlig ganske optimistisk selv fra bakspor, så håper det blir litt tempo, litt avhengig av det altså, men han er bra hesten, så tåler å gå en skikkelig god siste 20 altså, så bare det blir litt grann kjøring, så tror jeg han er med å kjempe om det igjen. Meldt med sko og vanlig vogn, er det slik det kommer til å bli også? Ja. Så er det Burning Love EP da, som dukker opp i V75. Finalen, han har jo vært meget bra nå på slutten, er det fortsatt bra, men? Virker sånn, han
Han hadde jo hatt litt pause, og så startet han i Bergen siste uke og vant på en fin måte, synes jeg, og gikk et lett jobb i dag og kjentes fin ut hesten, så virker å være i bra form hesten. Volte start for Burning Glow VP, hvordan er det? Det er bedre med auto, men nå er det motsatt Volte, for å håpe det er litt bedre enn rett Volte, for han er ikke noe vore noen sånn veldig god ut, men jeg mistenker om at det kanskje motsatt Volte kan være litt bedre, så ja, han er uansett ikke noen rakett fra start. Men med tanke på seier, hvor optimistisk kan du være der? Ja, hvis han får litt hjelp underveis, så og kan bli dratt frem litt, så hvis han er sånn som han pleier stort sett å være, så føler jeg han er en av de som kan dukke opp i et sånt løp. Av dine treeste, hvem har du størst tro på kommer til å leve det beste løpet? Ja, det var det. Ja, det er vanskelig å si. Nei, Timescore er jo en hest som føler jeg litt i utvikling enda, så må vi løfte frem han da. Rune Vik, han skal til Bergen denne lørdagen i V75-5, skal han ut med sin egen stalles nummer 5, Jackpot BR. Diska sist, hva var grunnen til det? Jeg feilet i første sving, måtte ta litt de enn de andre, litt nøpen, det var første sving og sånn, så. Men jeg skal prøve, han følte han er litt for lett uten sko, så jeg skal prøve å legge på en sko med såler, så får prøve det denne gangen i vanlige vann. Ja, for du har jo kjørt de fire siste gangene skoles rundt om, nå blir det med framsko, hva tenker du ellers om det? Nei, jeg får prøve det i hvert fall, for jeg føler han er litt rullende og sånn at han er litt lett, men han er jo jeggått uten sko også, altså, men han kan være litt nøpen og litt lett for å galoppere, så ser man vært litt sikrere med framsko. Forminntrykket ellers, hvordan er det? Jeg tror hesten er godt i form, så han gikk jo godt gangen før det. Så jeg tror formen er der, og godt spor her og sånn, men jeg møter et par gode Lende Gundersen og Boer der, så. Men bak deg så synes jeg han har en sjanse. Men på en sprint med disse forutsetningene, du kommer til å være med og prøve litt? Ja, vi kjører for start, og så ser vi hvor vi havner til, og alt sånt. Vi må jo kjøre, for hesten er god. Rune Vik, han skal til Bergen denne lørdagen i V75-5, skal han ut med sin egen stalles nummer 5, Jackpot BR. Diska sist, hva var grunnen til det? Jeg feilet i første sving, måtte ta litt de enn de andre, litt nøpen, det var rundt første sving og sånn, så. Men jeg skal prøve, han følte han er litt for lett uten sko, så jeg skal prøve å legge på en sko med såler, så får prøve det denne gangen i vanlige vann. Ja, for du har jo kjørt de fire siste gangene skoles rundt om, nå blir det med framsko, hva tenker du ellers om det? Nei, jeg får prøve det i hvert fall, for jeg føler han er litt rullende og sånn at han er litt lett, men han er jo jeggått uten sko også, altså, men han kan være litt nøpen og litt lett for å galoppere, så ser man vært litt sikrere med framsko. Forminntrykket ellers, hvordan er det? Jeg tror hesten er godt i form, så han gikk jo godt gangen før det. Så jeg tror formen er der, og godt spor her og sånn, men jeg møter et par gode Lende Gundersen og Boer der, så. Men bak deg så synes jeg han har en sjanse. Men på en sprint med disse forutsetningene, du kommer til å være med og prøve litt? Ja, vi kjører for start, og så ser vi hvor vi havner til, og alt sånt. Vi må jo kjøre, for hesten er god.